Finkan för pausen. Da greier han da. Uten studenthjelp. Så i pausen så har dere fått en intro med Per Christian Richter på hvordan dere skal operere den nye teknologien. Og så får dere en kokebok sånn at alle lærere, alle skal kunne bruke kokeboken. Og så vet dere hvordan dere får min treige forelesningsform over i litt mer full fart uten å være pipstemme. Det har dere også lært. Og så har dere lært Facebook. Så kan dere også lære dere en bitte liten ting til. At gjennomsnittsalderen på dere som sitter her nå, 20, skal jeg si det? Gjennomsnittsalderen er 20. Hvor mange er over 20? Oi. Hvor mange er over 21? Oi. Hvor mange er over 22? Oi. Over 23? Oi. Bravo. Det er gøy. Det er gøy. Det er en god mix mellom de helt unge og de som er litt eldre. Hvor mange er over 66? En. Og hva tror dere han gjør her? Han kan reise seg. Så kan dere se på han som da har nådd den magiske alderen å være 66. Og vet dere hva han er? Han er min funksjonsassistent. Han er lønnet av NAV. Og fordi at jeg ikke kan løfte armene, skriver ikke på maskin, kan ikke gå. Hver gang dere skriver på Facebook og ber meg hjelp, dette skjønner ikke, så går jeg inn på Facebook og så leser jeg hjelp, sier jeg. Så spør jeg hva er det direkte du ikke skjønner, så sier jeg. Jeg skjønner ikke hva priselastivitet er for noe. Og så sier jeg det er fra grunnkurset, og så forklarer jeg, og den som da skriver meldingen, når jeg dikterer høyt, det er sånn. Så min funksjonsassistent er han lønnet av NAV. Det er bare en i dette fylket som er i jobb og får funksjonsassistent, og det er han. Så i vårt fylke er det bare en som får funksjonsassistent fordi han er i full jobb og trenger hjelp, og det er meg. Så nå sender penger til høyskolen, så går jeg til Svein for at han skal være hendene mine. Og når jeg sensurerer, får denne vidunderlige bunken med besvarelsene deres, så kan ikke jeg bla i besvarelsene. Vet du hvem som blar for meg? Svein. Så sitter jeg og blar, og så sier Svein, dette ser bra ut. Det må være en A. Så prøver han alltid å dytte meg litt bedre. Nei, Aron, du kan ikke mene at denne skal stryke. Vær nå litt snill, sier han, når jeg leser. Og så sier jeg, dette er en A, det legger du i den bunken. Så legger han det pent i den. Og så sier jeg, dette er en A, helt til jeg har kommet til 10. Og denne gang når vi gjør opp, vi har 10 A. Så spør jeg, hvor mange stryk har vi? Null. Ikke sant? Så han gjør da jobben. Skriver da dere trenger det. Og så er han med på sensur. Og når jeg forbereder forelesning, for selv om jeg har hatt dette 100 ganger, før jeg møter dere,
så sitter jeg og leser og tenker transportøkonomi. Jeg tror for det. For hodet mitt er 1000 steder, og når jeg skal være nede hos dere, så skal jeg ha hodet mitt i transportøkonomi. Det er det han som dytter på. Det er bare hver torsdag, så jeg forbereder meg ikke utenom torsdag. For da har jeg det. Så det er Svein. Du kan få velge, Svein. Om du vil gå nå, så har du lov til å gå. Og hvis du blir sittende, så trekker du opp gjennomsnittsalderen. Det har du lov til hvis du vil. Da er gjennomsnittsalderen litt høyere. 1 på 66. Så da fortalte jeg historien min som student. Finn en god partner. Jeg startet på topp. Og hva var det jeg jobbet med på 70-tallet? Som assistent for hovedmor, så jobbet jeg med noe som heter kritiske merknader til økonomisk vekstteori. Det var en formell beskrivelse i vekstteorien om klimaproblemer. Så jeg var allerede i gang med å jobbe med klimaproblematikk tidlig på 70-tallet. Professor Hovelmo var den fremste tenkeren i Norge på miljø. Jeg fikk lov til å gå hos han og lære miljøøkonomi som hans assistent. Og så fikk jeg filosofiprofessoren. Så jeg måtte lære den dype økologiske bevegelsen filosofisk. Og den jobben jeg hadde før jeg dro, hva tror dere det var? Da var jeg miljøforsker, og jeg var den første forskeren Statistisk sentralbyrå ansatte i miljøøkonomi. Så jeg, i 1980, så var jeg renspikket miljøøkonom. Grønn, så det holdt. Og det ligger i hjertet mitt ennå. Aktivist, filosofi, økonomisk teori, og i Statistisk sentralbyrå så jobbet jeg med noe som heter ressurs- og miljøregnskap. Det var en pilot som Norge var den første til å starte. Jeg startet der. I 1980 så sier kona mi, vi hadde en vidunderlig leilighet rett ved siden av Frognerparken. Vestkanten. Det var en leilighet på 80 kvadrat. Og så sier kona mi, barna våre skal ikke vokse opp i dette forurenset hølet. Det var like ved Frognerparken. Vidunderlig leilighet. Og så sier hun, jeg skal flytte så nær mamma som mulig. Og som den lydige 30-åringen, så sier jeg, ok, da blir jeg med. Og det nærmeste stedet jeg kan få jobb, det er høyskolen i Molde. Da kom den samme økonomen Steinar Strøm, som hadde koblet meg til filosofiprofessoren, vet du hva han sa? Arild, hvis du reiser ut til den bitte lille institusjonen i Molde, så ødelegger du talentet mitt. Og da hadde jeg gjort det ganske godt i Statistisk sentralbyrå, vet dere hvorfor? Der også. Jeg fant en som var mye flinkere enn meg. Så dro meg opp, sånn at når jeg hadde vært forsker der i 2 år, så hadde jeg ryktebørsen at jeg var flink. Og jeg var ikke så flink, for det var en som var flinkere enn meg. Så jeg var heldig i 1980. Og når jeg da kom hit, i 1980, da møtte jeg Svein, han som sitter på bakerste benk. I 1980, så møtte jeg han. Vi hadde barn som var akkurat like gamle. Og konene våre er fysioterapeuter. Så fra og med da var vi venner. Vi venner på. Og nå er
han min funktionsassistent. Ikke sant? God match. Så flyttet jeg. Og så søkte jeg 4 forskningsprosjekter i Forskningsrådet. Når jeg kom ut hit, var 30 år, så var jeg allerede så erfaren at jeg sendte 4 søknader til Forskningsrådet. Og så var ikke de vant med at det var forskningserfaring ute på høyskolen. Plutselig så går alle de 4 inn, og det er fryktelig vanskelig å slå gjennom i Forskningsrådet. I dag, når jeg sender søknad, så slår jeg gjennom på 1 av 10. Den gang sendte jeg 4, og alle vant. Vet du hva jeg gjorde da? Da startet jeg Møreforskning Molde. Startet den i 1981. Siden det har jeg vært forskningsleder i Møreforskning Molde. Har dere hørt om det? Det er Høyskolens forskningsstiftelse. Jeg har vært jeg var gründeren. Startet det i 1980. Og jeg har vært forskningsleder frem til nå. Nå, akkurat nå, så leder jeg der 10 forskningsprosjekter. Jeg har per år en inntekt for å finansiere ulike kandidater på rundt 4 millioner i året. Nå. Mange studenter har fått jobb hos meg der. Der bruker jeg mye av tiden min fortsatt. Og det startet allerede i 1980. Har holdt på siden. Så skal jeg gjøre historien bitt litt kortere videre. For jeg skal si kort om milepælene. Da jeg ble professor, 1995, så var det ikke her. Jeg ble professor på BI. Handelshøyskolen BI i Oslo. Da bodde jeg her med kona mi. Holdt fast på henne. 3 unger. Så pendlet jeg. Pendlet. Til Oslo. Torger Reve var rektor. Har du hørt om han? Kjendis. Som økonom, Torger Reve. Da jeg i dag i 99 sa at nå går jeg. Så bønnfalt han meg om jeg ikke kunne bli på BI. Men da gikk jeg. Det var i 99. Da hadde jeg flyttet den ene foten over til Molde. Men da skjedde det som er den største hederen jeg har fått akademisk siden jeg begynte. I 99. Da kom Handelshøyskolen i Bergen. De hadde 3 økonomer som markerte det klart sterkeste miljøet i Norge. Den ene het Agnar Sandmo, den andre het Kåre Petter Hagen, og nummer 3 het Victor Norman. Har dere hørt om Victor Norman? Ingen har hørt om han. Disse tre var de eneste den gang som var på, og særlig Sandmo, Nobelprisen i år. Så skulle de starte et executive masterkurs i 1999 i offentlig økonomi. Dette var det fremste samfunnsøkonomimiljøet i Norge i 1999. Så kommer de, den bitte, bitte lille meg, og så headhunter de meg, så spør de om jeg vil ha den jobben. Og så kan du spørre hvorfor det. Fordi at det året så hadde vi arrangert årskonferansen for sosialøkonomer i Molde. Og da dokumenterte vi hvem hadde flest presentasjoner på forskermøter for sosialøkonomer i 1999. Hvem tror dere hadde flest? Det var meg.
inte sett att Eva är god pedagog. Disse tre professorer. Så kommer de till bitte lille mig, det allra mest är värdig inom Evolda i Norge, så headhunter de mig till att leda det fältet, ett executive masterkurs i offentlig ekonomi och ledelse. Fjär i hatten så det håller. Och då i 99 så fick jag diagnosen. Som ni ser så sitter jag i rullstol. Samtidigt som jag fick den största heder jag någonsin kunde få. Och jag blev inte headhuntad på grund av alla artiklar jag skrivit. Var inte det. Det vill jag humma lite av. Och säga att du hade inte fått jobb hos oss på grund av det du har skrivit. Jag fick jobben. Headhuntad. Fordi at det var god til å undervise. Og det hadde jo fått god karakter på. Det var egentlig, jeg ble headhuntet, fordi jeg var god til å undervise. Det er det aller beste miljøet i Norge. Samtidig som jeg da fikk diagnosen på sykehuset i Molde, i 99, jeg var 50 år. Du kan trøste deg med at du ikke har ALS. Hadde jeg hatt ALS? Er det noen som vet hva det er? Hvis du får diagnosen ALS, så har du 2 år igjen. Kanskje 3. Jeg fikk diagnosen, men det er ingenting vi kan gjøre med din sykdom. Du har en fryktelig sjelden muskelsykdom. Den heter IBM. IBM. Så fint. Og så sier neurologen, du er i rullestol. Før det har gått 10 år. Jeg var i rullestol etter 5. Men så sier neurologen, denne sykdommen dør du ikke av. Denne sykdommen berører ikke din intellektuelle kapasitet. Du kan fortsette å være den eneste professoren i Norge i rullestol så lenge du vil. For intellektet ditt reduseres ikke. Du dør av noe annet enn muskelsykdom. Så forsvant musklene i beina, og så forsvant musklene i armene. Så sitter jeg i rullestol. Har vært i full jobb i 15 år. Full jobb i 15 år. Men i 1999 så bestemte jeg meg for det jeg skal prioritere, det er det jeg er aller beste. Jeg sa ja til en krevende undervisning på Handelshøyskolen i Bergen. Den var tøff. Jeg hadde fått diagnosen, jeg sa det ikke til noen. Da får jeg en gruppe med 30 studenter som har vært i full jobb med en master i et eller annet fag. De skulle kun ha en etterutdanning i offentlig økonomi. Hver av de hadde betalt 40 000 per semester for å gå da. Gjett om de stilte krav. Jeg underviste dem. Hvor tror du vi dro på ekskursjon? University of Cambridge. Bitte lille meg som delegasjonsleder for 30 studenter. Der satt der en guru på Nobelprisnivå som heter Newbery, tok imot oss, doserte, og så doserte noe som jeg skal snakke med dere om, private-public partnership, og så setter du OPS. Jeg fikk det med guruen selv 2 ganger. David Newbery doserte et tema som dere skal gjennom,
fra University of Cambridge. Den stjernen så ikke at jeg var syk. Ingen her og noensinne samarbeidet på de nivåene. Og så sier han på slutten, siste gang på ekskursjonen, så sier han, jeg ønsker å samarbeide med deg på forskningssiden. Her nå, bitte lille meg med Newbury. Vet du hva jeg måtte si da? Takk som byr, men utviklingen for meg av private grunner tillater meg ikke å samarbeide med deg. Fordi at jeg visste at i løpet av kort tid så kunne jeg ikke reise til Cambridge. For jeg var ikke mobil. Og vet dere hva som var det vakreste som noensinne har skjedd meg? Det kan godt være at hun ser dette en gang. Tør å si det. Det kurset, det er det beste jeg noensinne har prestert. Jeg holdt på i 5,5 år. Og siste runden, da måtte jeg fortelle om sykdommen. For da kunne jeg ikke gå. Da stavret jeg meg frem. Og fra og med det at det ikke kunne gå, så sluttet jeg. Men vet dere hva som var den vakreste attesten? Så jeg fikk all ros på sluttseminaret vårt når vi ute og spiste middag. Men det aller vakreste jeg noensinne har fått som pedagog, det var da kona til Einar Førte. Einar Førte er en av de største politikerne vi har hatt. Han var kringkastingssjef. Den kanskje den beste vi har hatt. Så fikk han kreft. De hadde 2 små barn sammen. Og hun gikk på kurset mitt. Hun jobbet i Finansdepartementet. Og så var han i siste fase. Da han kjempet for å overleve. Og kona fulgte den hver dag. Så satt vi og drakk vin en kveld. Og så sier hun til meg, du Arin, jeg kommer til å komme på alle samlingene. Vet du hvorfor? Det eneste stedet hvor jeg glemmer elendigheten, det er når jeg er i ditt læringsmiljø. Hun kom på hver jævla samling. Hver måned så møtte vi den vinteren henne, og det var samlinger som gikk torsdag, fredag og lørdag hele vinteren. Han døde den vinteren, og hun gikk opp til eksamen. Uansett hva dere måtte fortelle meg om eksperimentet dere er med på, det går aldri an å få en bedre attest på et læringsmiljø enn den hun ga. Nå jobber hun på høyt nivå i departementet. Det varte i 5,5 år. Så er jeg tilbake til hva var det jeg bestemte meg for jeg skulle undervise? Hva bestemte meg for videre? Jeg skulle fortsette å være forskningsleder i Møreforskning. Det har jeg vært. Hva bestemte meg for til slutt? Jeg skal fortsette å lede regjering som et utvalg. Og jeg har ledet flest regjering som et utvalg i Norge. Ingen har ledet så mange. Og vet dere hva som er den viktigste jobben jeg gjør på høyskolen nå? Vet du hvor jeg var tirsdag og onsdag 19.20? Da var jeg i Oslo. Vet du hva jeg gjorde i Oslo? Da var jeg i en ekspertgruppe som er oppnevnt av regjeringen for å lage en helt ny modell for finansiering av universiteter og høyskoler.
Hvert år så bevilger myndighetene 36 milliarder til universitetene og høyskolen. 36 milliarder koster universitetshøyskolen. Så satte regjeringen ned et utvalg, et ekspertutvalg, som skal komme med en helt ny modell, som skal da gjøre sitt til at de virkemidlene finansielt stimulerer til høyere kvalitet, undervisning, forskning og formidling. Sånn som jeg prøver med dere nå. Men vi skal lage en økonomisk modell i denne ekspertgruppen. Da sitter jeg 2 dager sammen med en gruppe på 9 professorer. Og det er på dette feltet de fremste i Norge. Ikke bare Norge, men Skandinavia. Da sitter det 1 professor fra University of København, kvinne som forsker på utdanningsøkonomi. Så sitter det 1 professor fra University of Uppsala. Så sitter det 1 professor fra Universitetet i Oslo. 1 professor fra Universitetet i Bergen. 1 fra Handelshøyskolen i Bergen. 1 fra Universitetet i Tromsø. Den som leder utvalget heter Torbjørn Hægeland. Er forskningsdirektør i Statistisk sentralbyrå. Og den som representerer alle høyskolene i Norge og alle de nye universitetene inn i dette ekspertutvalget, er en bitte lille meg. Da sitter jeg i 2 dager, og hver dag så begynner vi 9, og så slutter vi 6. Så sitter vi 9 professorer og drøfter ny modell. Så sitter det et sekretariat på 10, 1 ekspedisjonssjef, og hvis dere vet hva nivå det er, i KUF så er det high up, og så sitter det 10 unge sekretærer. Så hver gang jeg sier noe, så er det 10 unge sekretærer fra KUF som skriver ned alt. Der åpner jeg semesteret tirsdag og onsdag. Der skal jeg den 16. og 17. Der skal jeg den 14. november, oktober. Der skal jeg 19. og 20. november. Og der skal jeg i desember. Og så avlevere den ekspertgruppa innstillingen. Jeg har flest sånne ekspertgrupper av alle i Norge. Dette er nummer 18, og jeg leder til. Det er min verden. Så derved har jeg nå 2 kurs. Dette og Industrial Organization. Jeg veileder min doktorgradskandidat. Jeg sitter i den tøffeste settingen noen kan tenke seg i dette utvalget. Da må jeg skjerpe meg. Jeg leder 11 forskningsprosjekter i Møreforskning. Og så har jeg tenkt å overleve semesteret. Så det er min verden. Min verden bobler. Og så den bitte lille siste skryteleksa. Det er grunnen til at jeg ikke angrer på at jeg reiste her. Og dette er helt sant, det står i avisen. I 2010 så satt jeg på Romsdalskonferansen. Og så er det en professor her som heter Ståle Bjørkli, som er professor innenfor psykisk helse. Og så skal han lede en diskusjon mellom Kjell Magne Bondevik og meg. Så sitter professoren, Ståle Bjørkli, og skal spørre oss to, Kjell Magne, som jeg kjenner godt, og meg, og så er det en full sal av næringslivsfolk, 300, som da hører intervjueren spørre oss om hvordan er det å møte verden, først Bondevik, som fikk psykiske problemer, husker dere det? Da han var statsminister, det er alt for unge til å huske det. Da han var statsminister i 1998, hvem levde
lite da. 98. Da blir Bondevik deprimert. Han var statsminister. Siden har han støtt åpent frem med psykiske problemer. Og min sykdom, det er den synlig, så min var fysisk. Da var vi intervjuet på åpen scene om hvordan det er å møte sykdom og være i krevende jobb. Det var morsomt. Og etterpå det så skal de utpeke det som heter årets I. Og det er en hedersbetegnelse som gis da til en person for å gi ekstra heder. Og de som har fått den, det er Kavli. Det er det verdens mest berømte forskningsfond, er Kavli-fondet. Han bodde i Romsdalen, han fikk det først. Så har Røkke fått prisen. Kjenner du han? Så har Ole Gunnar Solskjær fått prisen. Kjenner du han? Og så har I fått prisen. I og fikk. Så jeg er på lista. Og i Romsdalskonferansen, som er 25. september, så kommer den lista. Bitte lille meg står der sammen med Røkke og Kavli, Solskjær og I. Og så er det det siste, så skal dere slippe å høre mer om dette. Men fordi at jeg aldri har sagt det før, så sier jeg det en gang til. At rett før sommeren så satte Budstikka lokalaviser ned et panel som skulle velge de 100 viktigste personene som har bodd i Molde de siste 200 årene. Da begynte de med Bjørnstjerne Bjørnson, Edvard Hoem. Vet dere hvem som var med på lista? Jeg var på lista blant de 100 viktigste som har bodd der de siste 200 årene. Og hvis jeg går til Nobelprisvinneren i økonomi, Trygve Hovenmo, som er den smarteste jeg noensinne har kjent, og hvis jeg sier, kommer han på lista over de 100 viktigste som har bodd i Oslo? Sjans i havet. Vet dere hvorfor? For der kommer Jens og Gåland Bundtland, og der kommer ikke Nobelprisvinneren. Men i bitte lille måte så var jeg på lista. Da vet dere det. Og her sitter jeg i rullestol, kan faget mitt, og skal gjennomføre det største pedagogiske eksperimenter på høyskolen ever, takket være Per Kristian, for det er han som lager det. Da går vi. Nå doserer jeg bare kort, og så tenker dere litt i lag med meg. Og så sier jeg, hva er det som er aktuelle ting som angår transportøkonomi? Hva handler transportøkonomi om som gjør at jeg synes at transportøkonomi, ikke sant, er usikkelig gøy? Tenk på alt det er å styre med, og så synes jeg dette enda er gøy. En eksamensoppgave en gang, det var, hvorfor var transportsektoren sterkt rammet av finanskrisen, og hva nå? Husker dere finanskrisen? 1998. Nei, 2008. Det var 15. september i 2008, så kollapset Lehman Brothers, banken i USA, og så fikk vi finanskrisen. Det året så
så kollapset transportsektoren i Norge. Da doserte det året mye om det som heter inntektselastisiteter. Hvorfor transportsektoren vokser veldig fort når inntektene øker, og motsatt når inntektene går ned, så er det bånd i bøtta. Flysektoren, når folk blir rikere, så flyr vi ned. Men gjett om de fikk kollaps. Godssektoren, når folk blir rikere og kjøper mer og bygger mer, så transporterer vi mer gods. Gjett om det forsvant når folk slutter å bygge hus. Jeg bruker 5 minutter til du kan godt sette den på helen, sånn at det hver gang er en påminnelse. Nå er det en pause. Ikke sant? Og det året så doserte jeg alltid aktuelt, alltid det som er tema, eksamensoppgaven. Hvorfor var transportsektoren sterkt rammet av finanskrisen? Og da er det faglig begrunnelse. Da må studentene skjønne inntektselastisiteten for fly. Husker dere begrepet inntektselastisitet fra grunnkurset? Hvor mange husker hva inntektselastisitet betyr fra grunnkurset i mikroøkonomi? Yes! Da får du det igjen. Men nå, i en anvendt setting. Inntektselastisiteten for fly er 1,8. Betyr når vi tjener mer, så flyr vi mer. Men når inntekten faller, så kollapser flysektoren. Alle de som da hadde skjønt inntektselastisitet, de kunne da besvare oppgaven. Hvorfor er da transportsektoren? Det er som enhver økonomi under utvikling, da vokser transportsektoren. Enhver økonomi i nedbygging, da skrumper transportsektoren. Begge veier, mer enn øvrige sektorer. Helse, for eksempel, det vokser hele tiden. Er det nedgangskonjunktur, så fortsetter det. Transportøkonomi, det er konjunkturfølsomt. Derfor, alle dere som skal ut i transportsektoren, noen havner der, så skal dere huske, dere må følge med på konjunkturutviklingen, for den sektoren dere er i, er konjunkturfølsom. Take care. En av de mest konjunkturfølsomme. Naboen min var sjef for Schenker. Etter finanskrisen kom de seg aldri helt opp igjen. Nå har hun skiftet jobb. Kom aldri opp igjen. Nå skifter jeg. Konjunkturfølsomheten er stor. Kule punkt 2. Mer gods fra bil til båt. Har dere hørt det før? Transportøkonomisk tema. Jeg har jobbet med det tema. Hadde det første forskningsprosjektet på det tema. Sammen med Handelshøyskolen i Bergen. I 1999. Fra 1999 frem til i dag, så har politikerne fortalt og fortalt mer gods fra bil til båt. Hva har skjedd? Ingenting. Hvorfor det? Transportøkonomien funker ikke sånn som politikerne tror. De får det ikke til. De kan reise land og strand rundt. De skal få mer gods over til båt. I 1999, sammen med kollegaen min Kjetil Haugen, så skrev vi en artikkel
i Regionals spillteori. Da sa vi hvorfor dette var klin umulig, rent faglig. Det var for 15 år siden. Fortsatt så sier politikerne, og når de da måtte se dette her, og jeg sa til lokalpolitikerne herfra, som har holdt dette som sin merkesak i valgkampen om igjen og om igjen, så sier jeg, det er forunderlig at dere reiser rundt og forteller hva dere skal få til, og så har dere aldri vært ute hos meg, for jeg kan si hvorfor dere ikke får det til. Men det ønsker de ikke å høre. Men dere er helt nødt til å høre det. Helt nødt til å lære det for å ta eksamen. Så kan dere få, om you name it allerede, hvorfor lykkes ikke politikerne å få mer gods fra bil til båt i et rent transportøkonomisk perspektiv? Det kan være eksamensoppgave. Hvorfor får de det ikke til? Kulepunkt 3. Har dere hørt det før? Satt stort på kollektivtilbud i byene. Hva slags fag er det, tror du? Transportøkonomi. Hvem er det som sitter og gjør det i byene for å få det til? Transportøkonomer. Hvor tror dere de fleste av de studentene jeg har hatt, og de er mange, hvor tror dere de fleste sitter henne? De sitter og gjør akkurat jobben med å satse på kollektivtransport. Enten i selskapene, eller i kommunen, eller i fylket. Jeg har de all over, og de hyggelige, det er at av og til så ringer de den gamle læreren, forteller hvor de er, eller så møter de en av døtrene mine, og så sier de, ah, jeg hadde pappaen din i transportøkonomi, og så får jeg en hilsen gjennom døtrene mine. Ferdig. Det er hyggelig. Da vet jeg at nå må jeg være litt forsiktig, for nå har dere vært her i 2 timer, og det er 1 time igjen. Så rist løs og hold ut den siste timen, for fortsatt så blir det fag en time til. Men den er mye tyngre for dere enn for meg. For jeg sitter her i rullestolen min, så ser jeg litt skrøpelig ut. Jeg ble ikke trøtt. Den siste timen er jeg mer våken enn jeg var den første. Men dere, som er så unge, dere ble ganske trøtte av å høre på meg. Det vet jeg. Hold ut 1 time til. Pause. Da skrur vi av den røde knappen.